Her har vi Nio ET7. Det er jo da en sedan. Litt fancy løsning på taket der oppe. Den her kan jo, altså Nio, de kan jo ha forskjellige batteripakker. Og denne her kan for eksempel utstyres med en 150 kW batteripakke. Som gjør at den kan gå nærmere 1000 km. Det er jo langt, vil jeg påstå. Men det er klart 150 kW, det er en stor, altså kilowattimer. Det er jo en stor batteribakke å lade opp da. Men nå satser jo Nio en del på dette her batteribyttesystemet sitt. At du kan bytte batterier på bilen i løpet av en 3-5 minutters tid. Så det kan jo være at det er det de satser på med denne her også. Jeg har prøvd å se etter Nio folk å snakke med, men de er litt opptatt inne i selve konferansesalen akkurat nå. Men en fancy sedan dette her. Kan kjøre 0-100 på under 4 sekunder. Det er jo rekkevidden som blir det imponerende her. Og jeg tror nok også at hva skal jeg si, for noe luksusnivå, komfortnivå blir ganske høyt i ET7. Ut fra de bilder som vises av interiøret. Da fikk vi tillatelse av designeren av ET7, som vandrer der borte, til å tusle opp til bilen og filme inn. Det fikk vi egentlig ikke lov til i stad, men nå fikk vi lov. Her har vi Nomi, som er på dashbord og vinker. Og så har vi en større skjerm i midten, en liten skjerm bak rattet. Vi har head-up display. Og dette trelignende materialet, det har jeg fått forklart litt nå. Det er en slags palmelignende vekst. Og så er det roten til denne veksten, som man på en måte lager sånn typ limtre, presser sammen og lager sånne plater av. Så det er ikke problematisk for miljøet, for å si det på den måten. Det er bra for miljøet, og det blir mye mindre plastikk i bilen da. Deilige seter, ser ut som det er god plass bak også. Spennende bil å hilse mer på neste år.